Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Mario 3D World. Vi skal fortsette på verden nummer 6. Vi har fullført tre leveler pluss en sånn boss-aktig greie, så nå skal vi gå videre til verden 4. Eller level 4 i verden 6, Deep Jungle Drift. Let's go! Okay. Men da det ikke... Ja, det et eller annet her. Åh, se her, ja! Altid sjekk på verden bak. Ok, her det ikke noe, for her var det bare plattformen som dukket opp. Men alltid sjekk der hvor du starter, muligens bak, for å se om det er noe som popper opp. Her var det bare et par ekstra kroner, men fortsatt. Veldig lurt å sjekke. Kattekostyme, ja, det var det jeg tenkte. Meow. Fuck off. Det er bare en krone der. Tak, tak. Fuck off. Ok, her skal vi... hva er det heter for noe de som holder på med det greiene her? Trapezartister eller noe, typisk? Sånn... Ja, jeg vet ikke. Litt money, money. Ok, vi må definitivt bli kvitt den driten her. Kan jeg ikke bare gjøre sånn? Sånn, for her var det noen pengegreier. Ekstra kattkostyme, nice. Deilig at vi har litt power-up på lager. Bare sjekke så ikke jeg går glipp av noe her. Ikke noe som er gjemt under der, liksom. Går det an å komme seg under der? Nei. Vet du, det er et hull der, da. Det var det jeg tenkte. Jeg kan ikke se noe, da. Pluss at jeg dadda. Fått jeg temmelig rom, og så bare dreper jeg meg selv, liksom. Ja, ja. Fikk ikke noe checkpoint heller, så... Må vi ta hele skiten om igjen? Ho! That's right, bitch! Ok, da... Hva var det vi fikk for noe der igjen? Det var en ekstra power-up, da trenger vi ikke å... bruke tid på å ta den. Kan vi egentlig bare gå videre? Klistermerke. Jeg føler at vi definitivt har gått glipp av noe, da. Vi har ikke fått den eneste stjerne. Ja. Skulle akkurat til å si vi har ikke fått tak i den eneste stjerne, og så får vi tak i en stjerne. Det er bra. Fikk ikke fullført setningen en gang. Vi har ikke fått den eneste stjerne. Bare glem det. Goody! Yes! With the power of ho! Så kan jeg hoppe hvor jeg vil. Oh my god! I fucked up! Oh no! Yes, oh no. Men jeg har den da. Ok, for der var det definitivt noen stjernegreier som jeg ikke har lyst til å gå glipp av. Oh. Mamma mia! Let's go! Ok, det er ikke noe her nede som jeg... Jeg hopper ned. Litt powers. Penger min, ja. Jeg regner ikke med at jeg kan gå under der, heller. Med mindre det er et hullet der. Men da tør jeg ikke å gå ned der da, heller, egentlig. Sikkert et eller annet for å... Ok, jeg hopper ikke ned der, hvertfall. Det kan du bare glemme. Men her oppe er det et eller annet, vet du. Kanskje ikke. Absolutt ikke noe her oppe. Jeg tror ikke på det. I do not believe you. There is something. Kan du?
klatre. Nei, det var ikke noe her. Greit. Her skal vi ned. Jævla fossefall, ja. Hva er det her? Hvordan er det? Hva si syre, eller er det gift, eller hva er det her for noe? Det er jo ikke vanlig vann, i hvert fall. Det er noe... Det er noe her inne, jeg kan ikke gå inn der, men der vet du. Jeg visste at det var et eller annet her. Åh, oh, damn! Da trenger vi bare å treffe flaggstanga, så har vi fullført elever her 100%. Alt vi kan fullføre. Very nice, og vi har jo kattkostyme også, så selv om vi bommer toppen, noe som ikke jeg gjør, så hadde han klatret til toppen uansett. Very nice! Mjau! Åh, med kattkostyme så klarte vi det. Fikk vi kattetoad. Æsj! Æsj! Få det vekk. Vi ikke ser det. Ok, da skal vi slåss mot Prince Bully Blockade. Prince Bully Blockade, faktisk. Har vi slåss mot han tidligere? Jeg tror ikke det. Var det han som liksom skal sette seg fast i røret, holdt jeg på å si, eller? Der, ja. Vi smelter den gjennom røret. Oi, såpass. Ja, så må vi bare gjøre det 3 ganger, da. Hva faen? Med power-up så ble det veldig lett, da. Null problem. Very nice, da får vi en bru over der eller noe sånt nå. Ja, en regnbuebru. Se, hva er det her for noe? Og utsikt, ja, det er viktig. Det er viktig å få en fin utsikt over verden. Litt småpenger her og der, og... det er veldig viktig. Også pluss at det er en sånn... Er det klistermerke det her? Det er ikke noe power-ups og sånt nå, hvertfall. Ja, stemmer det. Det er klistermerket av en av de feene. Jeg husker ikke... Var det den feen vi redda sist? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Samme av det. Whoop, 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 whoop. Ok, da er vi på verden 6-5, var det ikke det? 6-5, ja. Det er denne, og det er... Typhoon Fleurise. Snøbane. Det er et eller annet til de trærne her. 1 krone. To kroner. Men jeg kan klatre opp her, da. Du var seriøst så nærme toppen. Kødder du, eller? Nei, vent da. Jeg skal først se om det er noe her oppe. Vet du, jeg kan jo plukke den opp, da. Nei, jeg skulle ikke. Sånn, ja. Penger, ja. Bedre enn ingenting. Jeg tror det her er ganske irriterende. Stjepig. Hvem? Ja. Jeg burde bli flinkere til å bruke det kameraet, egentlig. Kan jeg slå deg? Oi. Å, ble du redd nå? Jeg tror ikke jeg kan drepe deg, må jeg si. Prøve å være smarte, da. Damn. Ikke bare gjør sånn. Å, jeg er så dårlig på å styre de her. Dæven. Jeg blåser i de pengene, ass. Nei, men for faen! Jeg visste ikke at det var et lite hopp der, da. Men jeg er veldig dårlig til å stå på de skøytene. Det er nesten litt flaut. Det er ikke en som står på skøyter, da. Jeg tror jeg aldri har stått på skøyter, egentlig.
Ikke hat meg I kommentarene på det, men nei, jeg tror ikke jeg har stått på skøyter noen gang, ass. Jeg ikke så veldig glad I å stå på ski heller, egentlig. Jeg regner bambin på isen, egentlig. Og ja, det var... din vårdæven døtte! Blåseskyen drepte meg nesten. Shit! Nei, ikke ned her! Åh, ikke ned her! Jeg vet ikke hvem kameravinkel som best for det greiene. Jeg skal bare... Han hopper. Han så ivrig! Gjør det I stedet, ja. Blir litt lettere. Bare hopp opp på den, ja, sånn! Det var ikke bare, tydeligvis. Ok, det bare litt penger der, mest sannsynlig. Okay. Åh, dæven! Skal du gi meg en utsikt, du, eller? Ja. Jeg ser enda en stjerne. Jeg tar den, ja. Ok, så her det... Det var nesten fake ut. Ok, unna vei. Her kommer jeg. Jeg har dårlig tid. Jeg har dårlig tid, jeg flytter det. Dæven. Det var nesten det. Det var alt for nære. Det blir mye penger å få nå. Nei! Se om vi klarer å la være å krasje her, da. Pro! Sorry. Ok, så der den siste, ja. Hvordan det jeg skal... Åja, ok, for det litt vind der. Bare nødt til å passe på sikre dæver her. Ok, så jeg må vente på vinden nå. Nei, ok, det var litt for tidlig. Det var litt skummelt, men det gikk. Åh, vet du. Nå faen, jeg litt tid på meg. Vet du, da slutter du også sånn. Og så... Flette! Scheisse. Vent. Åh, faen, jeg litt tid på meg. Kom igjen. Slutt å spinn! Åh, de var skikkelig gode til å beskytte hva noe enn de prøvde å beskytte, ass. Fuck, ja, men fikk all tiden tilbake, hvertfall, da. Åh, damn! Unna vei, nå vil jeg bare komme meg til mål. I am done with this level. Klarte du dodgeen, hvertfall. Åh, damn. Nå trenger jeg bare treffe flaggstanga, så alt I boks. Ho! Boom! Ferdig! Ho ho! Very nice. Det fikk vi et klistermerke av Mario I en sånn... skøytesko. Ok, det var verden 6-5. Da kan vi ta 6-6, som var... Hva for noe? Bill... Bullet Bill Base. Basen til Bullet Bill. Nå jeg spent. Oi. Jeg tror jeg skippet gjennom ganske mye der. Det et eller annet opp der, men... Skal kanskje ikke opp der enda. Gjør bare sånn, ja. Noen hemmelige kroner. Det var det. Det sikkert et eller annet der nede, men jeg tør ikke å... Jeg tør ikke å hoppe ned der.
Kan vi klatre i hvert fall. Ikke noe der. Money, money, money. Wow, dæven. Jeg har på følelsen at jeg går glipp av, eller, å, skipper så jævla mye. Var det ikke noe som, var det ikke noe som helst her? Der, ja. Det var noen mynter da, men. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg kikker veldig rundt omkring meg her nå, for å passe på at ikke jeg går glipp av noe. Men jeg vet liksom ikke om jeg går fortsette levelet når jeg vet liksom ikke. Det er liksom bare tvert slått, det greiene her. Jeg er redd for å skippe noe. Tar den meg videre, liksom? Jeg tror den tar meg videre. Ok, da går vi opp her først. Nå var det en stjerne, ja. Nice. Litt ekstra tid. Da tror jeg vi har fått tak i alt. Vet du, nå har jeg enda fått lov til å vise vise utsikten først. Checkpoint. Deilig å se. Ikke noe her, nei vel. Bam, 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 bam. Veldig mye bullet bill trafikk, må jeg si. Ikke noe der nede, nei. Kletter vi opp her. Det var litt ekstra liv. Ja, det var noe mer her oppe, ja. Monies. Ah, det var det jeg tenkte, ja, at den kanskje ødela den. Men det går bra. Er det noe mer der nede, forresten? Jeg må se! Let me see! Ok, nei, det er ikke noe der nede, tror jeg. Vi har fått tak i to stjerner så langt. Ikke noe klistermerke enda. Det kommer kanskje etter hvert. Å, damn! Skal vi se om jeg ødelegger den sånn, da? Eller kan jeg ødelegge den? Jeg må prøve, da. Det kan jeg. Å! Jeg sikta den andre veien! Kan jeg sikte den mot et eller annet? Så skyter den der, liksom. Kan hende vi skal gjøre noe med det, men jeg vet ikke hva. I do not know. Mål der, ja, men var det et eller annet her nede som jeg gikk glipp av nå? I hvert fall det var en plattform her. Så vi tar og klatrer her, vi. Der, ja. Det var stjerna. Da har vi fått tak i alle stjernene. Da mangler vi bare klistermerket. Det er definitivt gjemt et eller annet sted. Hvor, det vet jeg ikke. Der, ja. Håper at jeg ikke ødela den siste plattformen her. Eller plattformen. Blokka. Og da trenger vi bare å treffe flaggstangen, og så er vi ferdig. Ja, det var mitt fulle playthrough. 100% full playthrough med alt collectibles. Very nice.
Alright. Skal vi se, vi kan ta... Skal vi fullføre resten i den delen her, jeg tror? Det er to leveler igjen, altså et level og et boss level, så jeg lurer på om vi skal ta og gjøre det. Jeg tar den store gava, og da fikk jeg mest. Jeg er ikke ganske fornøyd med å ha kattekostymen, men jeg kan ta en flamme-greie også. Sånn. Nå har jeg flamme og katte, ja. Tror vi tar de. Så kan jeg bytte mellom de. Men jeg tror vi skal ta resten i den delen her også, ja, folkens. Eller vi har tre leveler ser ut som da. Men det er greit. Ja, for den delen her bare blir litt lengre enn de andre. Fuzzy Tan Man! Ok, og den beveger seg, ja. Ja. Supert. Ja, veldig. Jeg tror jeg skal ha kattekostyme her, ja. Tilfelle jeg trenger å klatre. Her kommer gulvet, for å si det sånn. Jeg klatrer her, ja, men det var ikke det som var meningen. Det var klistermerket i hvert fall. Det er litt sånn stressans level, altså, når du har tid på deg. Jeg tror jeg skal bort dit, ja. Ja, oi. Det var stjerna. Åh, jeg ble... Åh, dæven! Der ble jeg nesten smashet der. Fy fader. Det var ikke langt unna. Nei! Faen, så sløste jeg bort den da. Fuck. Åh, din... Fucking asshole. Hvis det er alle de power-ups de hadde. Fuck. For er det ikke noen power-ups her, da? Har jeg i hvert fall alt, da. Så er det bare å... det er bare å treffe den greia nå. Nå er det bare å treffe flaggstangen, da. Så er det over. Det levelet her var jo ikke stressende siden i hele tatt, da. Å, faen. Ok, bare treffe flaggstangen nå. Wow! Ja! Ja! Se fuglen i bakgrunnen her, da. Så ikke ut som den hadde noen bein, da. Den bare hoppet litt rundt. Bouncer litt rundt. Vi fullførte alt i hvert fall. Det er veldig bra. Det var litt røre. Skal vi se hvor dette røre fører vår scene, da. Først så skal vi spille på sløttemaskinen. Se om vi klarer å få tak i maks antall liv nå. Jeg vet ikke, det er bare å finne en rytme på det. Men det er ikke bare det, altså. Åh, nesten. Det var ikke langt unna. 95 liv. Begynner å nærme oss 99 nå, hvis det er det som er maks. Det hadde vært kult bare for å sette om det er liksom maks level eller hva som er greia. Eller om det går over 99. Skal vi se. Da må vi sjekke hvor det røret her fører en, før vi tar boss levelet. Åh, det er en sånn boks, ja. Åh, shit. Med 5 minigames. Ja, vi får prøve vårs. Mystery House Throwdown. Ok. Oi, plukket jeg opp en... Hva er alle... Åja, ok. Alle er sånn baseball-relatert. Oh, jeez. Daven. Det var nesten... Ikke jeg klarte den. Åh, skill! Ok, ja.
Funka det? En til nå. Let's go. Shit. Shit. Ah, jeg rakk å få den fram, men jeg rakk ikke å... Ja. Jeg bomma den siste. Jeg glemte at jeg måtte holde inne for å kunne få tak i den. Jeg bare løpte. Hvis du løper opp uten å ta tak, hold inn i løpeknappen, så sparker den ballen i stedet for å ta tak i den. Det var feil jeg gjorde. Men jeg har det her nå. I got this! Fuck. Helsike, altså. Jeg var så nærme igjen, men så bomma jeg på et par av de baseballene, og det skal du egentlig ikke gjøre. Fader, altså. Dammit. Nei, alle gode ting er tre, er det ikke det, ja? Sånn. Der. Fader, altså. Ja, klarte det til slutt, men... Jeg klarte å holde den tona ganske lenge, synes du ikke det? Den der... Dama fra The Grudge hadde vært stolt. Hvis ikke dere har sett Grudge-filmerne, så har dere ikke peiling på hva jeg snakker om. Men det er greit. Det er Bowser's Bob-Ob Brigade. Jeg har ikke sett de Grudge-filmerne på lenge, men jeg vurderer faktisk å se det igjen. Men den dama er jo så jævla creepy da. Bare det trynet liksom. Det er et annet nede her. Men er det bare døden? Det er bare døden. Jeg tenkte der nede. Der er det noe hemmelig. Åh, jeg var på 99 liv. Fader, da må jeg skulle vite om det var flere. Ja, ja. Da må jeg få tak i to leveler til for å se. Åh, ja vel. Bitch. Den skal jeg sikkert bruke til et eller annet. Oi. Jeg skulle sikkert bruke den til å ødelegge det der, men jeg feilet litt. Det er sikkert mye jeg går glipp av her nå, men det får bare være. Bitch. Bombe! Oh, damn. Altså, den skulle liksom egentlig hjelpe meg opp. Jeg trenger ikke hjelp. I get this myself. Ble det mye greier her. Shit. Jeg prøver å... grabbe den bomba, da. Åh, au, damn. Åh, damn! The Hammer Bros. Ah, så løpte jeg rett inn igjen da. Det er jo kult. Ah, shit! Ok, nå er det litt... for mye aktivitet her. 99. Skal vi se da om jeg får noe... Hvis jeg hører den der nytt liv... lyden til, så får jeg se om jeg går opp til 100, eller om det bare er på 99. Jeg tror det er på 99, men... Og der skulle jeg hatt med en bombe, ja. Whoops! Skal vi slåss mot nå, da? Og det er kanskje den samme fyren hver gang?
Jeg kjenner at ikke de har med Morty og alle de der, men det er vel mini Bowser, tror jeg. De skapningene her er vel noe annet, kanskje? Jeg vet ikke. Men vi har slåss mot en dame til her også, har vi ikke det? Hvis hun kastet de der ninja-ringene, eller ninja-stjernene. Jeg tror det. Ja. Da var det gjort, hvertfall. It is done! Manglet vi klistermerket og en stjerne her, men det får bare være... Det får jeg ta og samle inn senere. Og det er en verden her som har, liksom når du skal velge leveler da, som du skal ta, så er det en verden som har en veldig kul sang. Jeg tror det er den siste verden. Jeg er litt usikker på om det er verden nummer... Jeg vet ikke hvor mange verdener det er i det spillet her. Jeg har lyst til å si 8. Det pleier vanligvis å være 8, men jeg er litt usikker. I hvert fall den siste verden har en veldig kul sang. Så det må vi definitivt høre på når vi kommer dit. Men jeg tror det er en verden før det. Skal vi se hva... Hun har en skiftnøkkel, ja. Det er forskjellig. Noen av fjer har en skiftnøkkel, noen har en hammer. Men jeg tror jeg har sett en med skiftnøkkel tidligere, så... Ja, nei, jeg vet ikke. Vi fikk i hvert fall laget et rør bare med den skiftnøkkelen. Det er bra gjort. Ok, da har jeg en del ting på det levelet her jeg skal fullføre. Blant annet... Ja, det var ikke så mye da, eller det er noe. Et par klistermerker, et par stjerner... men se, da er den kanskje når vi reiser opp her da, for det er et, eller er det, der var det et hemmelig level, ja. Der, og da gikk vi opp til 100, da er det faktisk med, er det maks 100 da, kanskje? Ja, det kan hende, jeg vet ikke. Men uansett, vi skal i hvert fall avslutte den videoen her. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Mario 3D World på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video / livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.